Hei! I denne videoen skal vi sende e-post til arbeidsgiver og be om et møte. Så vi begynner med å klikke på ikonene her oppe. Klikke på ikonet og velger e-post. Når vi skal sende e-post, så må vi starte med å klikke på skriv ny. Og da får vi et nytt vindu. Her, og da kan jeg klikke på til, og her skal jeg skrive e-postadresse. Så vi kan bruke en testadresse, dette er bare en test, så vi skal øve, så jeg skriver 1, 2, 3, 4, 5, alfakrøll, johannes.no. Og når jeg er ferdig, så trykker jeg Enter. Så du kan få, du kanskje får en annen e-postadresse av din lærer som du skriver inn her. Så klikker jeg på emne. Emne er overskrift. Hva handler e-post om? Så jeg klikker på emne. Og så skriver vi overskrift. Stor J. Begynner med setningen med stor J. Jeg ønsker møte. Jeg ønsker møte. Så klikker jeg på selve e-posten her nede. Så nå skal jeg begynne å skrive e-posten. Så jeg begynner med overskrift. Hei, med stor bokstav. Hei, og så skal jeg skrive Astrid, og den skal også ha stor bokstav. A-S-T-R-I-D. Og så kan jeg skrive punktum. Hei, Astrid. Og så trykker jeg Enter to ganger. Og skriver Kan vi ha et møte snart, og så skal jeg skrive spørsmålstegn, sånn, og så skal jeg ha litt luft, det er bra med litt luft når vi skriver mail, så jeg trykker enter to ganger, 1, 2, og skriver en ny setning, jeg har noen spørsmål. Punktum. Så nå skal vi skrive, nå er vi nesten ferdig med e-post. Jeg trykker enter to ganger til. 1, 2, så får vi litt luft. Og så skriver vi MVH. Det betyr med vennlig hilsen. Og så skriver jeg Alexander. Du kan skrive ditt navn her. Så nå er vi ferdig. Vi har skrevet e-postadressen her oppe. Det heter e-postadresse. Og så har vi skrevet emne. Dette er emne. Og her er e-post. E-posten. Og etterpå så trykker vi på send. Så nå kan du se at e-posten er sendt. Det står e-post er sendt, og så da er du ferdig med første e-posten.